Severin Freund, 94 kilometer I timen, og ja da, vi har vel en åpning av dette nyttårsloppet på kunne være 128-29 meter. Ja, det ikke lenger enn det bør være. Dette en mann som nummer 3 I hoppuka, så det en viktig duell allerede her. Ja, på 129,5, og vi ser på kroppsspråket at Severin Freund ikke helt fornøyd med det han presterer. Vi altså I gang med nyttårshopprennet 2013. Han har aldri gjort det noe spesielt godt I denne bakken her, eller 7 var han her I fjor. Og poengsummen 123,5.